Og det gikk kjempebra. Nå er det ferdig, Nansen, tur. Det er jo bare løs patroner. Den er ikke ladet, så det er ikke farlig. Men det vet jo ikke han. Se, han er vettet skremt. Kom igjen, Ferdinand, kom igjen nå. Vi befinner oss i Stangedal, på en gård litt utenom det vanlige. Sjefsbonden Sondre Gulbrandsen har nemlig spesialisert seg på produksjon av skremt mat. Ja, salget det går over all forventning. Ja, det ser ut til at folk elsker smaken kjødde for av all skremminga mi. Nå skal du få være med på noe som kan virke litt støtende for deg, kanskje, og de som ser på, så du får bestemme selv om du vil filme dette. Det er ganske sterke scener. Ja, nå, jeg vil at jeg skal høre bittelite grann på hva jeg har å si til dere i dag. I morgen så er det her dere. Nå kommer jeg ta dere. Du merker det er skikkelig nervøs nå. Det er vondt å se på, det er vondt å se på, men du må være klar over det at kjøddet blir alldeles fantastisk mørt. Ja, her om dagen så brøyd kona mi alle spillereglene. Hun fikk nemlig følelser for ei høne, hvis det er lov å si da. Saba heller, tenkte jeg. Nå er kjøddet ødelagt. Men til min store overraskelse så viste det seg jo at kjøddet var enda bedre. Og for det, spør du? Jo, det var nemlig fordi at kona mi koste som høna, at den ga høna en veldig trygghetsfølelse. Så var det da helt der kom min chicken McNuggets. Ja, den følelsesmessige berg- og dalbanen, den gjør jo kjøddet bare enda mørere. Og er det vi har her for noe? Rosenkål, potetse, tyddebær. Men jeg tror det er én ting vi mangler på tallerkenen. Ikke se i kamera. Hei, hei, alle sammen. Vi kommer ifra dyrenes frigjøringsfront, og vi skal sette dere fri alle sammen. Neida, dere skal på slakteri i morgen. Ja da, så det var bare en spøk fra min side. High five! Ja, det er jo viktig å holde dyrenes selvbilde nede på et mikroskopisk nivå, ikke sant? Og det er derfor jeg har begynt å gi dyrene mine mindreverdighetskomplekser. Kjære Elmer, og er det med deg? Du har ikke fått utrettet noe som helst i livet ditt, Elmer. Det er grisene der borte. De er mye smartere enn deg. Se på det nydelige bildet. Se på den pukka. Ja, det å gi grisene komplekser for de fleskede kroppene deres har jo bare gitt meg mulighet til å komme ut med et nytt produkt på markedet. Se på dette. Anoreksia bacon. Du og steke og pine. Jeg gleder meg til å få det ut på markedet. Og Sara, det ser deilig ut. Vi får kanskje se det på Sørlandssendinga, det her. Det hadde vært noe ro. Ikke se kamera, sa jeg. Og lat som ingenting.